bjørn så snill som bare det. Og hver gang jeg skal brumme litt, begynner jeg å le. Det har jeg lært av Marian, det hun som eier meg. Og ingen kan vel tøyse slik som Marian og jeg. Når Marian har lagt meg og jeg vet at det er kveld, så brummer jeg ei vise jeg har diktet om meg selv. Og visa kan jeg synge på en gammel melodi fra den gang jeg var stor, jeg vinst i sirkus Tivoli. Et veldig tivoli med lamper og musikk. Og jeg var syk av lengsel hver gang karusellen gikk. Jeg tenkte jeg vil håpe den som vinner meg i kveld har penger nok til å ta meg med og kjøre karusell. Så kom ei lita jente bort, og det var Marian, med fullt av blanke penger i ei brun og lita hand. Vi kjøpte mange lotter, og jeg tenkte nei og nei. Så moro det skal bli å kjøre karusell med deg. Men plutselig så kvakk jeg i, for vet du hva hun sa? Nå har jeg ingen penger mer, men jeg er like glad. Jeg brummet da jeg hørte det, og tenkte isj av meg. Da vil jeg heller vinnes av en rikere enn deg. For mange kjøpte lodd på meg, til slutt en gammel mann. Og aldri har jeg sett så mange penger som hos han. Men enda var han sparsom, og jeg tenkte for et hell. Han sparer slik at han og jeg skal kjøre karusell. Og da jeg skulle trekkes, vet du hvem som vant meg da? Det var han med pengene, og spør om jeg var glad. Nå får jeg kjøre karusell, men vet du hva jeg fikk? Et gråpapir rundt magen før han tok meg med og gikk. Jeg blekket pakket opp en gang, han la meg på et kott. Og jeg som trodde rike bamser hadde det så godt. Da hadde det vært bedre å bli vunnet av en venn, som ikke eide penger, men som elsket en igjen. Slik lå jeg lange tider, men en dag tok han meg ned og la meg bak i bilen sin og kjørte til et sted. Ja, det er nesten underlig at sånt noe henne kan. For den som pakket opp meg, det var lille Marian. Og han var hennes beste far og tok fang. Nå skal du få en teddybjørn i fødselsdagspresang. Og Marian var ellevill, hun danset og hun sang. Og jeg fikk snurre rundt og rundt for aller første gang. Og siden har jeg snurra nesten mere enn jeg vil. For Marian er ikke den som lar meg ligge still. Og sløyfa mi har tassen spist og håra skreller av. Men det gjør ingen verdens ting, jeg brummer og er glad. For hvis jeg mister større ting som huet eller ben, da Marian en hyssing stump og syr den på igjen. Og det er mye bedre enn å legges vekk et sted med silkebånd om halsen sin og aldri glemme.